glemte meg, Jenny. I denne videoen her så tenkte jeg å vise alt jeg fikk til jul. Og det er fortsatt julaften, klokken er 10:30. Jeg er så takknemlig og glad for alt jeg har fått. Liksom, generelt bare at noen gir meg en gave. Det er så snilt. Jeg går fortsatt i kjol. Jeg skulle egentlig ikke gå med t-skjorte under, men det bare skjedde. Jeg har på meg Adidas bukse under, fordi jeg ikke orker å ta på meg kjol lenger. Det er vel ikke bare meg. Jeg bare starter med hva jeg har fått av mamma og pappa. Ja. Bursdagsgaven min og mamma og pappa var jo et kamera. Det er liksom delvis julegave også, siden et kamera er ganske dyrt. Og da fikk jeg Canon M50, som er der borte, men jeg ikke kjente. Og så fikk jeg ganske masse små ting som jeg er veldig glad for. Jeg fikk en badebombe. Eller det er en bath fisser. Er det samme som badebombe? Jeg vet ikke, men uansett, jeg er ikke glad. Den er rosa. Jeg fikk også dette settet her med parfyme og moisturizer, sånn body lotion heter det. Jeg luktet på parfymen, den luktet sykt godt. Og så fikk jeg et par med ankelsokker som er fra Adidas. Det er ikke et par, det tre par med ankelsokker. Det er ankelsokker, men det går liksom litt over ankel. Og så, som jeg synes er sykt skjønt, for jeg spurte mamma om et juletre til rommet mitt, men hun bare, jeg tror hun sa ja. Ja. Jeg fikk i hvert fall et juletre til rommet mitt. Det burde jeg slukket opp nå, imellom alle plantene mine. Det er i hvert fall et lite, det er et juletre med sånn, og så er det lys imellom. Det skal jeg i hvert fall sette opp snart, sånn at jeg kan ha det helt til påske. Er det så lenge man kan ha opp juletre? Og så maste jeg også på mamma og pappa etter sånn maleblokk, for jeg liker å male, men jeg har ingen blokk å male på. Så jeg fikk det. Og så har jeg også spurt mamma og pappa om dette her, og jeg er syk gyra for det. Det er en morgenkåpe, og det er sånn, det er så deilig stoff. Og nå skal jeg kose meg med den morgenkåpen. Og så, mamma og pappa, så fikk jeg denne boken her, som heter, det står Edda i gullbokstaver, men jeg tror hele navnet er den eldre Edda og den yngre Edda. Det var det jeg fikk av mamma og pappa. Av kjæresten min så fikk jeg en, er det fleecejakke? Nei, det er jo ikke fleecejakke. Jeg fikk en skikkelig deilig jakke fra Nike. Og den er sånn skikkelig pusestoff. Jeg har aldri sett en så kosete ting fra Nike. Denne skal jeg også kose meg sykt masse i. Og det her er kanskje en av de kuleste tingene noensinne. Men det er en t-skjorte fra Nike. Vi kan ta og rive av den her. Knæsj oransje farge. Og jeg har en knæsj. Han er ikke knæsj. Jo, han er litt knæsj. Men jeg gleder meg sykt mye til å bruke den her. Og så av kjæresten min så fikk jeg en bok med bilder av oss. Men den vil jeg holde for meg selv. Av storebroren min så fikk jeg først og fremst en The Beatles-plate. Fordi jeg hadde veldig lyst på en The Beatles-plate, men med liksom de basic sangene. Jeg har enda ikke fikset LP-platen min, men det må jeg gjøre. Minn meg på det, at jeg skal gjøre det. Og så fikk jeg enda en ting av storebroren min. Og det her er den dritsøtt. The Little Book of Poos. Jeg vet ikke hva det er som heter. Insms. Jeg er sykt flink. Men, ja, og så fikk jeg, what? Jeg fikk en ting man kan sy på klær. Jeg innså ikke at det var Beatles før nå. Oh my god, det er ikke dumt. Tusen takk, Henning. Denne boken her er fylt med quotes fra Ole Brom, av lillebroren min. Jeg fikk et lys. Et lys fra Harry Potter. Jeg synes kusinen min ropte på meg. Jeg har sperret døren med min fylt av planter, så hvis hun kommer inn nå, så er det litt sånn. Oppi her så har jeg samlet alle tingene jeg fikk av tantene mine og kusinen mine og fatterne mine. Jeg fikk en cleanser til huden, for jeg er veldig glad i hudprodukter, og jeg trenger alltid en ny cleanser. Så fikk jeg et gavekort. Jeg elsker scrunchies så immeri mye, og når jeg fikk de her så ble jeg skikkelig glad. Svart scrunchie. Så er det to scrunchier, sånn som i sånn blomsterstoff, mens den mener jeg. Av moren og søsteren til Theodor så fikk jeg film til polaroidkameraene mine, for jeg har to polaroidkameraer. Jeg synes dette var sykt søtt, for det var en minionfilm. Av tante, onkel og søskenbarnene mine på pappa sin side, så fikk jeg en sånn to-go-termos, noe som er sykt passende, fordi jeg må jo ta buss en time til skolen hver dag. Og det passer jo perfekt hvis jeg vil ha sånn kaffe eller varm saft eller et eller annet greier. Hvis jeg fikk jo en sånn søt mini-skittles, og jeg elsker skittles. Jeg fikk også det her setet med Body Wash, fragrance mist, også parfyme, body lotion og body butter. Av farmor så fikk jeg et par med svarte sokker, wool socks, og det er sykt praktisk. Det er om vinteren. Jeg går kun med ankelsokker, så det er smart. Jeg fikk også den her, den væske, som er liksom størrelsen som en mobil på en måte. Og den synes jeg var skikkelig søt. Oppi her så var det noe mer søt. Jeg fikk en pose med masse smykker og sånt. Armbånd, øredobber, øredobber, armbånd med matchende smykke og igjen et smykke. Jeg synes det var utrolig søt. Og så fikk jeg litt penger, som alltid er praktisk når man er student. Jeg er mer student når man går på videregående. I don't know, men jeg har litt penger, så det er praktisk uansett. Av noen familievenner av oss, så fikk jeg et flakslodd som jeg ikke vant noe på. Jeg er skikkelig glad. Jeg fikk en mini sånn tegneblokk, så vil si at jeg kan male og tegne i den også. Og så fikk jeg fargestifter. Det er et eller annet medie, tror jeg, som jeg er usikker på om det er sånn at man kan blande dem med vann.
Jeg er ikke sikker. Jeg må lese litt mer. Jeg gleder meg i hvert fall veldig mye til å teste de ut. Av mormor og morfar så fikk jeg et smil. Jeg sa det sykt fast. Penger og shampoo og balsam. Jeg fikk en sånn spesiell shampoo til hodebunnen, men det er sikkert veldig rart for dere. Jeg fikk også mer penger av onkelen min. Av farfaren min. Og stefarmoren min. Jeg var usikker på om det er det de heter, om det er liksom stefarmor. Så fikk jeg den her, sminkebag med Mikke på, og så står, bak så står det sleep all day, party all night. Og jeg kan totally relatere til det, jeg partier hver dag. Neida. Først oppi så lå det den her, som er et armbånd. Den her, som er faktisk ikke åpnet, men jeg tror det er sokker. Ja, det er sokker. Og så oppi der så lå det en konflutt med noen penger. Jeg håper alle sammen har hatt en fin jul, eller bare en fin ferie, om dere ikke feirer jul. Ja. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi i min neste video. Ha det bra!